I dagens program drar vi till idylliske Smøla med Kristin Krohn-Devold. Senere skal vi høre mer om livet i fiskeløse vann. Jeg på ferga på vei til Smøla. Jeg har tenkt å utforske denne litt spesielle øya på Nordmøre. Med meg på turen har jeg Kristin Krohn-Devold. Hvilke forhold har du til Smøla? Smøla er nært Sunnmøre. Og dette er her jeg har røttene mine. Og er veldig glad i naturen her oppe. Her har du fjell og fjord og muligheter for fisk og friluftsliv. Og jeg tror det å ha vokst opp her, da får man en litt spesiell personlighet. En litt rufsete personlighet. Og derfor liker jeg alltid å komme tilbake. Smøla ligger ca. 3 mil nord for Kristiansund. Øykommunen er kjent for sitt flate, prærieaktige landskap og for skjærgården som består av mange tusen holmer og skjær. Den idylliske øya har et rikt dyreliv og et spennende landskap med alt fra høyfjellsaktig lyng og myr til det fargerike fiskeværet Veiholmen. Det er kort avstand mellom ferskvann og havet, noe som gir varierte og lett tilgjengelige fiskemuligheter. Vi har tenkt å prøve oss på sjøretten og makrellen. Han Odd Harald Solheim har en perfekt båt til dette formålet, og er godt kjent mellom skjærene. Nå bare slipper vi inn? Ok. Og så er 20 meter bak, cirka. Ok. For det er ikke så lett å beregne. Si forhold, nei, ikke så lett å vite hva som er. Har du fått stor fisk, du? Ja, altså, jeg har, men først og fremst torsk og sei. Ja. I Norge så har jeg dratt nok inn en sånn 5-6 kilos i utlandet, men jeg ser aldri noe sånt som så vi leser om de virkelig store i lakseelven og sånt. Jeg har ikke gjort. Jeg er sånn fjordmenneske, vet du, så jeg har fisket fjord. Fisket mye på Snøre, egentlig. Og fisket litt torsk fra kai. Ja. Hva er det med forholdene her som gjør at det er så bra for sjøret? Det er vel det at det er forholdsvis grunt, det er mye strømmer, det er bra mategang, det. Ja. Som gjør at det er en trives godt her. Det ligner på elv, liksom. Ja, du ser det fremover her nå, så ser du det. Der hadde jeg pisket det noe som var å nappe på. Tror jeg. Sjøgress. Kan være det. Hva har du kalt det lokale? Kaller jeg Martheim. Martheim. Er det fisk? Jeg vet ikke. Ja. Ja. Det ser sånn ut, faktisk. Jeg drar inn, Kristin. Jeg gjør det. Den er ikke stor. Flytt med. Nei, må se. Har vi noe å ta med? Ja, da, vi har hov. Der ser han. Den er fin, den der. Ta den inn. Bare ta stangen bakover. Det er makrell. Kjempefyr makrell. Kjempefyr makrell, se her. Første makrellen min. Så flott. Så tøft! Ja! Kjempefint! Se her! Skal du holde den selv, eller? Ja. Du må stikke fingrene dine her for at ikke han skal sprelle og stikke av gårde. Ordentlig inn, da. Ordentlig inn, ja. Det er vel bare en fersk makrellfisker som kan bli så glad for å få en enslig makrell. Skikkelig fin, da. Men den første er jo bestandig litt spesiell. Vi legger alle de der. Kjempefint! Det ble med den ene. Med et tydelig rufsatt hall er det kanskje like greit å finne på noe annet. En makrell blir litt lite til et måltid, så vi skal prøve å sette krabbeteinet og bruke den som agn. Ja, det blir supert, vet du. Da kan vi få et stort måltid for krabbe. Ja, det blir bra. Vi forlater småstrømmene på sørvestsida og kjører til Hellesfjord, som ligger på østsida av øya. Vi drar ut i Laman Anskar for å sette krabbeteinet. Det blir fanget rundt 300 000 krabbe i området her i perioden fra august til desember, så mulighetene for fangst bør absolutt være til stede. Hvordan fungerer det, Tein? Ja, det fungerer jo sånn at du må enge med fisk da, for å få krabben inne. Ja. Og da går den jo inn her,
gjennom tuten her, på begge sider. Kan du... ja. Og det er noe egentlig det som er... Og da legger du bare inn hel fisk? Legger inn hel fisk, ja. Hvis det stor fisk, så må du putte opp litt. Ja. Men sånn som denne er såpass små at det... Kommer vårt bidrag, en makrell. Det skal vi merke så vi ser om det blir ekstra mye i den. Sånn, ja. Ja! Jeg blir kjempemye. Ja, enten så er det ingen som tør å nærme seg. Nei, holde dere bare. Hva helst det? Der, og der. Så må jeg ta en liten sånn. Så blir kroppen så glad. Be aware. Så. Det her ser snill ut. Kommer krabben. Her kommer den. Nå skal teinen ligge på bunnen et døgn for å lokke til seg krabbe, og forhåpentligvis fylles opp. Krabbefangst er vanlig også i Ålesund, ikke sant? Ja, det er noe av det artigste vi driver med, og det jeg holdt på med siden jeg var en liten jente. Men vi gjør det litt annerledes. Ja. For vi går langs med berga, så har vi en fakkel eller en sterk lykt. Så akkurat når sola begynner å gå ned, så kommer krabben opp. Og da kan du rake med jernrake, rake opp 20, 30, 40 krabbe på en veldig, veldig kort tid. Og det er jo så spennende, og særlig for barn. Ja. Så det å ha med seg krabbejakter, det er viktigere enn rypejakter. Smøla er virkelig en perle, og det er en opplevelse i seg selv å kjøre rundt på øya når hun viser seg fra sin beste side med nydelig sin sommervær. På nordsida er det likevel mer vær, og vinden river ganske godt i det vi drar ut med han Rolf Lillehaug, som er skipper på skøyta Freidi. Vi skal prøve oss på stortorsken. Reise syketabletter. Et forsøk på å opprettholde mitt tøffe nordnorske image. Det er riktig. Og Kristin ser ut til å ha et litt annet forhold til sjøsprøyt og høye bølger enn meg, som allerede begynner å bli slapp og småkvalm. Reisesyketabletter er kraftig oppskrytt, spør du meg. Han Rolf har lang erfaring med fiske i disse farvannene, og har en klar formening om hva torsken vil ha. Hvor djupt er det her? Hva? Hvor djupt er det her? Det er 40 meter, hva? 40 meter. Der fikk jeg. Hvordan forhold har du til det å være ute i båt? Jeg synes det er kjempekoselig. Altså, det er noe med bølgene og lyden og solnedgangen. Jeg er liksom litt født på en båt der da. Jeg hadde sånn... Faren min traff mora mi når de hadde hver sin seilbåt. Så vi har liksom hatt seilbåt og båt og robåt bestandig. Og mannen min og jeg, vi traff hverandre også sånn at vi seilte litt. Så det å være på båt, det er kos. Det som skjer inni magen min er ikke bare kos. Og jeg sliter med å holde maska etter hvert som dønningen ruller mot oss og blir større og større. Det er ikke fritt for at jeg med Sunne og Kristin litt, som synes det hele er bare artig. Men se her kommer en sånn skikkelig surferbølge. Oi, har du sett? Wow. Og så er det brøyt på toppen der borte, vet du. Sinnssykt hvor høy den er. Heldigvis drar hun Kristin opp en fin torsk som får tankene mine over på noe annet for en stund. Pop. Fy flott, den er tung. Den var tung å dra inn, altså. Ja. Så du slitt sånn litt i... Ja, jeg synes det var vanskelig å holde stand og skikkelig ned droen din. Ja. Kan du gi noen anslag da? 5 kilo, ja. 4-5. Den var veldig fin i hvert fall. Til slutt må jeg allikevel gi opp imagebyggingen.
krabben skal jo også ha mat. Smølas høyeste punkt ligger 60 meter over havet og er perfekt for vindmølle og sykkelturer. De 75 møllene er et fascinerende syn og er faktisk mindre skjemmende enn jeg hadde trodd. Dette er en av Europas største vindmølleparker. De 75 turbinene gjør hele Smøla selvforsynt med strøm. Sykkelturen ender i Straumen, der og Kristin skal få en utfordring. Jeg vet at og Kristin er en dreven snowboardkjører, men siden det er sommer så tenkte jeg vi kunne kjøre brett på vannet. Kjøre wakeboard. Har du prøvd det før? Nei, jeg har hverken prøvd det før, eller ikke engang sett et wakeboard før. Nei. Men jeg synes det er gøy å prøve nye ting også. Ja. Men det har jo litt med at jeg er forberedt på noe. Trynings og knallings og fallings før jeg lærer det, men tenk på, jeg er sportig på det. Når du gjør nye ting og sånn, er det sånn at du er veldig bevisst på det med image, på det at du skal tørre og du skal takle ting, og sånn både fysisk og psykisk, i forhold til den jobben du har? Det meste jeg har prøvd lenge før jeg fikk behov for noen image. Altså, ja. Snowboard jeg lærte meg da jeg skulle lære barna å stå på ski. Da var de sånn 3-4 år, og jeg fant ut at jeg kunne like godt lære noe nytt. Så det er egentlig den typen jeg alltid synes det var gøy å lære noe nytt. Og så tror jeg det at det er noe med å være glad i livet helt til du går i grava. Jeg tror det er både å lære noe nytt, og lese noe nytt, og kanskje jobbe med noe nytt. Og ikke være redd for det. Og ikke være redd for det, selv om det betyr at du ikke får det til i starten. Det tror jeg er viktig. Men tenk også sånn i forhold til den jobben her, at det er mannsdominert og sånn, føler du at du må være mer sånn macho og litt sånn gutt? Hvis jeg var opptatt av det, vet du hva jeg hadde gjort da? Hvis jeg hadde vært en mann, hva jeg hadde gjort da? Da hadde jeg trent på dette her i flere uker før dette programmet. Ja. Og så hadde kundene jeg kom hit, ikke sant? Ja. Det er forskjellen. Ja. Du får ikke macho-image av å trine. Nei. Men kanskje du får en image av å ikke være redd for å prøve? Nei. Ok, jeg er ikke noen mester i dette heller, så jeg tror vi stiller ganske likt. Hvem skal gå ut i ilden først? Det er klart. Age before beauty. Ok. Så det er meg. Hvem er det? Det er meg. Jeg begynner. Når det har stått en del, jeg trynet meg ikke, så får du det til slutt. Før vi starter, gir han Marius Iversen oss en aldri så liten instruksjon. Den største utfordringen når man skal kjøre wakeboard er nemlig å komme seg opp av vannet. Og det krever en litt spesiell teknikk. Jeg bare vet å bo her og alt med en gang. Jeg er skikkelig imponert. Det var faktisk veldig gøy også. Ja. Og det, når du først kommer opp, så er det bare å stå som vindsurfinger eller et eller annet. Ja, jeg er skikkelig imponert over det. Det var to forsøk, og på det tredje så var jeg oppe. Jeg føler virkelig presset i det jeg går i vannet. Å, det ser ikke bra ut. Thank you.
Det også kaldt sånn, men vi ligger annet i hvert fall. Nå skal du gå og tørke det, for det har gjort. Og når du blir tørr, så blir du sulten på noe salt. Ja, ja. Og da kan vi gå ut til krabbe. Ja, ja, det blir spennende, så ser vi på den nå. Men du må få det varmere først. Det må jeg. Ja. Kommer dit inn. Spenningen til å ta og føle på, ja. Og vi har jo ikke bare stilt noen middag i dag. Nei. Så blir ikke det krabbe, så blir ikke det mat. Vi har stor tro på det her. Yes! Her har vi nøtte. Der er han. Ser du noe? I hvert fall en, ja. En krabbe. Den var altså stor. Åh, det er jo fullt! Det har du sett! Se her da! Åh, fy flott! Det er jo stappet fullt, ja. Er det mulig? Men det er umulig å se om det var dine som hadde makrellen, du. Se på dette her da. Hæ? Åh, flott! Uhuy. Du, men den er kanskje under minstemålet? Altså, alle skal være 13 centimeter. Det er 13 centimeter, det er. Ja. Åh, nei, jo. Den går. Den går. Prinsipp. Tuner! Tuner! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 stykk! 14 spisbare! Det er litt sånn under båten her. Nei, det går fint. Ser vi fra tauen her da? Her kommer min. Må ha den litt mer sterk. Den kjenner litt tung ut. Ja, den er. Hun tror det ikke er noen i den. Jo, det er til og med en sjøstjerne. Ah. Han rakk å snuse. Han bare... Ja, det jeg sier, han ser veldig godt. Ja, han gjør det. Han rakk å snuse. Ja, han ser at jeg er nybegynner, vet du. Så han bare fekter meg unna. Han reagerer tvert. Har du sett? Nei, vet du hva det er? Tror du ikke ta den, nei? Han reagerer ikke sånn på deg. Nei. Nei? Du har mer respekt hos de her, tror jeg. Vi har fått 50 krabber på fire teiner. Så nå skal vi inn i fjæra og lage mat. Det er egentlig utrolig hvor enkelt man kan skaffe seg et skikkelig herremåltid. Og så blir det jo ekstra godt når man kan dra rett inn, fyre opp bål og tilberede ferske råvarer. Det har gått i ett hele dagen, så nå gleder vi oss til mat. Så vær sånn, Hanne. Det ser veldig bra ut. Jeg tror jeg må se på deg. Jeg har faktisk ikke spist krabbe før. Det... Oi. Se på det her. Han knuser. Å, har du sett den hvor tjukt? Kjempedeilig. Egentlig kan man bare spise brød ved siden. Mm. Det er sånn her du er vant til å spise. Ja, dette er sånn som jeg spiser. Krabbe, ja. Og jeg er vant til at det er mye krabbe å få. Akkurat sånn som jeg har hos en vanske. Så jeg spiser bare de store klørene. Mm. Hvis jeg kan få det. Mm. Det var mer enn den lille makrellen i hvert fall. Jo, men det ble veldig mye ut av den makrellen, ikke sant? Ja. En makrell metter 50 000. Mm. Ja, hva vi kan si om livet på Smøla? Det er veldig bra hvis du er glad i krabbe. Ja. Det er bra ellers også. Men det er jo kjempekontrast, ikke sant? Med disse stille fjordene her, som jeg fisker krabbe i. Ja. Og den der skikkelig forblåste nordavindplassen, ikke sant? Med kjempehøye bølger som bryter, og... Ja. Det er kontrast, da. Finnmarksvidda er kjent som et fiskeldorado. Her er tusenvis av fine vann full av fisk. Men innimellom finnes også enkelte vann som er helt fisketom. For mange kan det være fristende å ville hjelpe naturen med å flytte fisk mellom vannene. Men sånn aktivitet er faktisk forbudt. De fisketomme vannene, de har en helt spesiell verdi. Vi har veldig få av dem, og det er et eget økosystem, et helt eget artsinventar. I de vannene, både av insekter og planter, som vil bli borte eller vil bli helt forandret hvis du putter fisk i det.
Er vi heldige, så kanskje vi finner noe som heter tusenbeinskreps her. Som liker seg i vann som fisketomme. Se uti her, du, så nedi der, så de over en centimeter lange skal være, så hvis du heldig, så kan det tenkes at du kan se noe av dem med de blotte øynene, det der. Hvordan ser de ut? De litt, ja, en drøy centimeter, halvannen, og så har de mange små bein, tusen bein. Da, ute er det. Ja, kan du se noe av dem? Ja. Så kan minne litt om små fiskeyngel. Ja, det ser nesten ut som sånne. Og de her mat for fisken? Ja, dette snaddermat for fisk, altså. Så hvis man setter ut fisk i et sånt vann, så vil fisken ganske kjapt og effektivt utrydde de krepsdyrene her. Oi, her går en hel gjeng av dem. Får dem inn. Men så det andre dyr også, da, som glad i disse tusenbeinskrepsene. Og det kan være dykkender. Sjøåre, havelle, svartan. Og hvis du setter ut fisk i en sånn lokalitet, så vil fisken spise opp de, blant annet de krepsdyra her, sånn da, som disse endene avhengig av. Akkurat. Så da vil vi få mindre fugl etter hvert. Ja. Ja, de forlater de lokalitetene, og ja. Det kan da kanskje ha vært grunnen til at en del av de dykkenbestandene har gått kraftig tilbake mange steder, at vi har satt ut fisk som rett og slett har spist opp næringsdyra for dem. Når man skjønner det, så skjønner man jo også hvorfor vi vil ha de her. Ja. For det er jo noe med å få en totalpakke i forhold til naturopplevelse når man går i fjellet. Ja, klart det, og jeg er sikker på at de som bruker området her, en ting er at de er glad i å fiske, men jeg tror nok også de synes det fint å ha de endene og fuglene som hører hjemme her. Det er utrolig hvordan sånne her små skapninger kan være så viktige. Ja,